alle har tatt meg veldig godt imot. Ja, det er en veldig kul gruppe å være i. Jeg håper å være en offensiv rolle, sånn som de kampene her har jeg spilt kant, så ja, satser på det fremover. Hva synes du om det? Jeg synes det er veldig gøy å kunne utfordre og skyte litt og ja, kombinere litt med bekken. Det blir jo scoring også da. Ja, det blir det. Det var deilig. Hva kan vi forvente av dere i år? Det er mange som er oppe og ypper seg oppe hos dere nå. Ja, det er veldig sant. Og vi mistet jo mange i år, og spesielt mange av de som har vært i LSK en stund. Jeg tror vi vil se på en måte mye av det samme som det LSK er kjent for, men jeg tror også vi har flere strenger å spille på. Vi begynner å komme inn i det nå, så trenger vi fortsatt hele laget en del trening før seriestart, med tanke på relasjoner og sånn. Mange som mener at det kommer til å bli fryktelig spennende i år, og kanskje type Vålinga foran dere og sånn. Hva tenker du om det? Tette kamper, så er det artig å spille, så jeg tror det blir artig. Men tror du Vålinga kommer på topp da? Nei, jeg tror det, ellers skal jeg.